kompromiss med fremskritt som kan gi oss fremtid. Du vil videre til morgen, men du skulle tatt deg tid. Satt deg i ly av fjell og tenk på tingene. Kjipt at du ikke vet hvor melet er. Hell litervis med sand på timeglasset. Har du lite til over, så gir meg masse da. Skal du få se at jeg kan passe inn her. Men inntil den dagen skal jeg være pirat. Du sier at jeg er uten friksjon. For å dempe kontrasten mellom livet og etterrett. Alt er fiksjon, må jeg tilpasse meg. Innsikt, nu är allt vänt ut. Det hörs inte särskilt genom tid.